Hei, dette Thomas. Jobber som yogainstruktør, personlig trener, og her viser jeg også litt I forhold til det jeg interessert I, fascia connective tissue, hvordan du kan vedlikeholde en del av elasticiteten. Så det første jeg viser en sånn bounce jump, der du egentlig har beina planta. Og så kan du gå videre, kan også gi en liten sånn knekk på albuen når du hopper litt opp og ned. Spretter I kroppen viktig, spretter klu, og her går vi også til siden, stabiliserer beina, og svinger en og en arm til siden, så vi også får rotasjon, og den elastiske tilbakespretten. Så går jeg videre også med en sånn form for half kick, der du sparker rundt, man tenker linjer, forestiller bein og armer som slynger, armene går motsatt vei, og beinet går rundt, mens armene går motsatt. Så du får en sånn elasticitet her I rotasjonen I kroppen. Du går også på koordinering og balanse, så klart. Så tar man også begge sider. Litt inspirert fra yoga også, hvordan man kan gjøre sånne elastiske bevegelser, for eksempel nesten gjennom en solhilsen. Det flere øvelser, men jeg kan ikke vise alt på en video. Men når alt begynner å slynge og slenge og sprette, så det veldig godt for vevet vårt, fordi vi har hundrevis av lag med dette connective tissue, som holder sener, nerver, blodårer, alle musklene I kinetiske kjeder. Og hvis dette vevet begynner å fryse, stivne først til tyggis I mellom lag, og så til sement, så blir det kronisk. Men her hjelper vi på en måte å få ting til å glide and slide, som det sies da. Så kan man gjøre det I alle forskjellige retninger. Så her blir det jo mer side til side. Og man har også litt fokus på å presse motsatt bein ned, så man får det samarbeidet gjennom kroppen. Man finner også sin egen bevegelsebane, der ikke ting for mye eller for lite, men du lytter på elasticiteten. Her tar vi også en litt mer sånn spiraliserende sidestretch. Veldig godt for rygg. Og ting begynner å jobbe sammen som en enhet. Så jobber vi av og til lokalt med å trene enkelte muskelgrupper og sånne ting, så kan det være veldig godt å tenke å jobbe med globale, store bevegelser, la alt jobbe sammen. Så videre kan vi også ta og strekke hele frontline. Superficial frontline, som det kalles. Rytmisk, puster inn, går tilbake, puster ut, kommer fram. Og jo mer sånn store, flytende bevegelser vi klarer, finner rytme og så videre, jo bedre det for vevet vårt. Vi gjør dette ofte veldig naturlig, men dette her en måte man kan sette ting sammen I en trening. Så vekser man litt også mellom forskjellig tempo på dette her. Her synker jeg også ned, og begynner å stramme the superficial backline, hele baklinja. Det et connective tissue-vev som planta fascien under føttene, bak I hele leggemuskulatur, lårmuskulatur, rumpe, nedre del av rygg, helt opp til nakken. Og så lenge du har knærne rette, så vil du også strekke dette vevet, så det kan du bare leke og eksperimentere med. Hvis du bøyer knærne litt I gang, så kjenner du at du mister litt av den elastiske bouncen, der du ikke spretter så godt tilbake. Det tar også å variere litt, men gå litt side til side, og du gjør det selvfølgelig I ditt eget tempo. Det kommer litt an på hvor mye eller hvor lite elasticitet du har, og for så vidt også mobilitet og stabilitet I disse øvelsene. Så kan man også ta fremsida, bare sånn litt mer lokalt. Her tenker man med quadriceps. Du har litt spredt og bounce her også. Så man kan gjøre store øvelser, små øvelser. Og det også mulig å ta underarmene med å gå fram på alle fire og få en litt sånn der spredt, presser fingertuppene ned I og kommer tilbake. Det bare å være kreativ, men også skjønne litt hvordan kroppen, anatomien fungerer, og alle disse linjene I kroppen. Sidelinjer, spirallinjer med muskler som henger sammen, og fram- og baklinjer. Også spesielt viktig, den indre core-linjene.
Her også bare litt fram og tilbake. For en litt annet moment her også når beina går bak hodet. Da tyngden av beina det som driver strekken. I forhold til når du for eksempel står på beina og lener fram, da tyngden av overkroppen driver strekken. Så det forskjellig driv også som driver bevegelsene våre. Så vi kan også stimulere det vi trenger. Og kan også bruke spretten til å komme videre opp og tilbake.